Vi begynner å nærme oss slutten på den langt levende serien som vi har hatt gående på Kodesnutt med å lære oss språket OCaml. Og vi har sett på en del funksjonelle konsept i Kodesnutt egentlig i løpet av hele året. Men nå så driver vi da og ender opp i sluttfasen til å ha lært vår et mer spesifikt sterkt type av programmeringsspråk som er funksjonelt av natur. OCaml, og vi har sett på hvordan funksjoner funker, vi har sett på primitive datatyper, vi har sett på egne datatyper som vi har spesifisert, vi har sett på variants, vi har sett på partial application og carrying, og så videre. Nå i senere episoden så har vi sett en del på pattern matching, særlig med options og egne literal values, og hva som vi pakker ut verdier fra typekonstruktører fra variants. I dag skal vi se videre på det med pattern matching, og vi skal se på hvordan vi kan pattern matche på records. Så her har jeg allerede spesifisert opp en variant som er power, som vi har sett på når vi så på variants for 3-4 episoder siden. Og jeg har en type som er en hero, den har et navn, den har en main power, og den har et alias. Jeg har spesifisert opp to records, hovedsakelig Black Panther, T'Challa, som har en power som er sin main power, som er genius, og Red Hulk, som er General Ross, og har en main power som er strong. Hvis de nå da ønsker å gjøre pattern matching på de objektene, så kan de fint gjøre det med syntaksen som ligner ekstremt på det som vi har sett på tidligere. Hvis de har en excert power, som er en pattern matcher funksjon, og her inne, så kan vi kombinere da destructuring med pattern matching og si at hvis det er en main power som er lik genius, så skal den gjøre noe. Eller hvis det er en main power som er strong, så skal den gjøre noe annet. Hvis det er ingen av de greiene, så må vi huske på at nå skal vi prøve å gjøre en exhaustive, altså den skal kunne dekke alle caser som skjer, sånn at vi unngår at vi får noe exception, for exceptions er ikke noe vi vil ha i vår kode. Så det skal være dekke alle caser i en pattern matching. Men hvis det ikke er noen til genius eller strong, altså man har noe annet, for eksempel hvis de er psychic, eller indestructible, eller invincible, eller invisible som det egentlig står, eller flying, så er vi ikke interessert. Vi er kun interessert i genius og strong, så er not interested. Hvis det er genius, så skal det gjøre en smarting, ellers så skal vi løfte noe tungt. Så her har vi laget en ny funksjon som er pattern matchinga, det vi pakket ut main power og sammenlignet på en verdi, og så gjør vi et eller annet utifra det. Så vi slipper å hente ut den main power spesifikt fra dem, men vi kan pattern matche på en record uten å fylle ut de alle andre verdiene i pattern matchinga som vi ikke trenger. Så jeg kunne jo tatt excert power av Red Hulk. Skriver ut det. Så blir det lift something heavy. Skriver ut med Black Panther, så blir det do something smart. Nå hvis vi har lyst til å referere til objektet som vi matcher med, så kan vi gjøre det. For eksempel hvis vi skriver her, skriver om denne her til den fulle syntaksen til pattern matchingen. For eksempel da tar inn en hero, og så returnerer en match hero with den delen her. Og da vet vi at når vi er inne her, så er hero.alias, det vil være en hero alias til en som er genius. Samme her. Hvis du prøver å kjøre da den koden på Black Panther, så får vi opp Black Panther, do something smart. Men vi trenger egentlig ikke å hente ut alias her, for vi har allerede pattern matchet opp her, så vi kan referere til den som en destructuring måte, og da kan vi hente ut alias direkte via der, og sånn sett så gjør vi den unødvendig med den biten her, for nå kan vi skrive det på samme måte. Der Black Panther blir do something smart. Så kunne vi kuttet ut det her, gjort på samme måte som før, uten å referere opp den biten der da. I det tilfellet her så ser du kanskje ikke nytteverdien til å referere opp sånn som det her, men si at vi hadde hatt flere typer heroes, for eksempel hvis vi har type special hero, som refererer opp til enten en flying hero av hero, eller en lifting hero of other hero, og da hvis other hero hadde vært en verdi som bare har name, eller foo string. Nå har vi to forskjellige, helt forskjellige typer heroes her, og hvis vi da ønsker å matche opp mot dem, så vil vi si at, ok, dette her er en, vi kan kalle det egentlig en genius hero, på en måte der.
Og da vet vi at den har en main power, og den har en alias, siden det er av en type hero. Mens hvis vi hadde sammenlignet på en lifting hero, så har den ikke main power, og da ser vi at den får en femmeling, og den har heller ikke en alias. Så da ville jeg bare hatt foo, og hvis vi da refererer opp mot foo på den måten der, og hvis vi sender inn en, på den måten her, Genius Black Panther, så vil det fungere på sånn måte. Men vi kan også sende inn en egen lifting hero, som er av foo, hello, for eksempel. En helt annen type. Så det vil fungere, men siden vi har brukt da, siden vi da har brukt pattern matching til å hente ut to forskjellige typer, og vi har pakket inn to forskjellige typer inn her, så kan vi pakke ut den verdien inn i, på den måten her, og så egentlig så peker den linjen her og den linjen her til helt to forskjellige objekt, men vi får sendt dem inn i samme funksjon på grunn til at vi bruker pattern matching, og vi bruker variants som er spesifisert oppe her, så da kan vi bruke det til å bygge opp API-et vårt på den måten her. Og det finnes da tilfeller der du ønsker å være mer spesifikk i måten du sammenligner ting på, og bruke if-setninger i lag med pattern matching, og det er også mulig, og det skal vi se på i neste episode. Jeg skjønner at den siste konseptet her med Genius og Lifting Hero og sånne ting ble litt abstrakt, men poenget er at det går an å peke til forskjellige typer implementasjoner til helt forskjellige typer greier, altså i variants, så du kan bygge opp et API som kan operere på forskjellige typer med bruk av pattern matching. Hvis det er noen spørsmål rundt det konseptet, jeg har lyst til å utdype mer i det. Vi kommer til å se mer på pattern matching i de to neste episoderne også, så vi kommer til å bli vant med å bruke det på en måte her. Men hvis det er noen spørsmål, send det på Twitter på @kosmut, eller på YouTube på kommentarsystemet under videoen her.